Hei, i denne videoen skal vi sende en mail til arbeidsgiver og be om et møte. Vi begynner med å klikke på skriv ny. Og først må vi klikke her på til og skrive e-postadresse. Jeg skriver 1, 2, 3, 4, 5 alfakrøll johannes.no. Og jeg trykker enter, og nå kan jeg gå videre. Nå skal jeg trykke på emne. Emne er overskrift. Hva handler e-post om? E-post handler om møte, og jeg skriver «Jeg ønsker møte». Nå kan jeg klikke her og skrive selve e-posten. Jeg skriver «Hei, Astrid». Astrid er kanskje min sjef på arbeidsplassen min. Og jeg skriver «Kan vi ha møte snart?» og spørsmålstegn. Og «Jeg har noen spørsmål». Med vennlig hilsen, MVH betyr med vennlig hilsen, Alexander. Og du kan skrive ditt navn, med vennlig hilsen, Alexander. Så jeg har skrevet «Hei Astrid, kan vi ha et møte snart? Jeg har noen spørsmål, med vennlig hilsen, Alexander». Og jeg trykker «Send», og jeg kan lese her, e-posten er sendt, og jeg klikker på «Se e-posten», og her kan jeg se at e-post er sendt.